Da sitter jeg her på gamle helsestasjon i Sogndal. Og jeg har med meg ungdomsarbeider Rønnaug Breie. For neste veke så er det klart for sommerskole her i Sogndal. Og fortell litt om årets sommerskole i Sogndal. Sommerskolen, det er et ferieaktivitetstilbud som er helt nytt for året. Vi har fått midler fra Utdanningsdirektoratet på grunn av koronasituasjonen, som har gjort at mange barn og unge har mistet en del opplevelser og aktiviteter. Så da får vi muligheten til å nå arrangere en stor variasjon av aktiviteter for barn og ungdom i kommunen. Hvilken dato er dette går av stabelen? Det er to vekene etter skoleslutt, fra 21. til 25. juni og 28. til 2. juli. Så det er aktiviteter hver dag, mandag til fredag i to veker. Har de samarbeid med lokale aktører? Ja, vi samarbeider med ganske mange faktisk for å få til dette. Internt i kommunen har vi samarbeidet med frivilligsentralen. De har veldig mye utstyr, som vi blant annet får låne til Tura. Redningsveste har de, og litt uteleiker. Vi samarbeider også med forskjellige idrettslag, vi samarbeider med studenter som går friluftsliv på høgskolen, vi samarbeider med 4H, skyttelag, Hvite Meir og andre lagorganisasjoner. Blir alle arrangementer her i kommunen, eller blir det også i andre kommuner i Sogn? Vi har hovedsakelig prøvd å holde oss her innad i kommunen, men vi ser at for å oppleve noe nytt, så må vi litt ut av kommunen, så vi skal blant annet en tur til Hemsedal i Klatreparken, og så skal vi en tur til Lustrabadet i Luster kommune. Hvilken aldersgruppe er arrangementet i EFR? Hovedgruppa er 1. til 10. klasse, alle som går på grunnskolen i Sogndal kommune, men innad i det så har vi delt opp aktivitetene, sånn at 1. til 4. er en bolk, 5. til 7. er en bolk, 8. til 10. er en bolk. Hvordan har det vært med påmelding på arrangementet? Påmeldingen har vært veldig god. Nå telt over nå, og da har vi 770 plasser som er fylt opp på de forskjellige aktivitetene. Hvordan er det hvis folk i dag vil være med? Er det mulig, eller er det noe for sent? Det er litt i seneste laget, men ved å sende med en mail eller melding, så er det mulig jeg kan få til noe. Hvor viktig er det for ungdommen i Sogndal å ha et tilbud nå i ferien? Som jeg nevnte nå i starten, så har det jo vært veldig lite tilbud med tanke på koronapandemien. Det har vært mye avlyst. Så jeg tror det er viktig at både barn og ungdom får oppleve noe i ferien. Det er også mange foreldre som fortsatt er på jobb nå i begynnelsen, så det er kjekt at de kommer seg ut av huset og får drive med litt. Har de planer om flere arrangementer utover høsten? Vi i ungdomsavdelingen har jo fast både vinter, høst og sommer at vi arrangerer sommermoro, vintermoro og høstmoro, som er ferieaktiviteter, men det går kun til ungdomsskoletrinnet. Så det kommer vi til å arrangere nå i høstferien nå. Ellers så har vi jo litt aktiviteter som vi driver med. Kanskje vi skal ha litt klubb, litt aktivitetskvelder. Vi får se litt hva ungdommene vil ha. Men da håper vi på et fint arrangement for ungdomsavdelingen her i Sogndal. Og jeg takker for praten, Rønnaug Breie.